det. Ja, det kan vi gøre. Vi rykket ut røykutvikling her oppe i tårnet på Skansen. Og da rykket ut med bil 4 og Skansebil bil 12 og så bil 68 i stiebil og så bil 33 med brannsjefen. Så leverte vi vatten til røykdykkere og så reiste vi stien og så hadde vi vatten oppe i stien. Og nå greide vi å slukke det på ganske kort tid. Jeg synes det er imponerende at de klarer å kjøre såpass fort og greit med dette her. Gjennom bygåtene med den tette trafikken. Men dere har jo svære biler i dag også. Vi har svære biler i dag også, men det er litt enklere med servo både på bremser og på styring. Det er tungt å kjøre med dette. Men det er gutter som klarer det. Det er gutter som er vant til å kjøre sånne biler. Ja, det er absolutt. Det var svært moderate brannskader, men litt vannskader var det. Så ellers er jeg fornøyd med innsatsen, akkurat som i gamle dager. Nei, jeg har vært på større branner enn dette. Ja, det er skummelt å... Skummelt å glemme fjæreavstivningen. Nei, det er jo sånn som de gjorde på 1800-tallet. Da rullte de inn sånn som dette. Altså, vi ikke kom lenger der. Men vi har jo nå fått noen som vi monterer bak på bilene, så det ruller inn med. Så lange, det ruller inn så lange det med. Men noe av det har ikke vi.